Hallo. Tommy Mikkelsen heter jeg, kommer fra Advania. Jeg må takke markedsavdelingen for gilde farger og gode logoer. Jeg kommer til å snakke litt om sikkerhetstrender og litt sånn hva vi snakker om i det daglige. Altså, det er ikke noe stort salgsbudskap, det er ikke noe konkret og forteller eller et eller annet fantastisk dere må kjøpe eller noen ting, men det er mer sånn hva vi snakker om i det daglige. Fordi det vi ser er at når vi er ute hos en kunde, så er ingen kunde lik, men alle har lyst til å høre litt om alt. Så da tenkte jeg da, hvorfor ikke bare ta det her i dag, og så skal jeg prøve å få med meg alt på 20 minutter. Det er vel 40 slider eller noe sånt, det var i hvert fall det. Det som er litt spennende nå, da, det er jo at nå har vi jo vært et par år inn i AI-verdenen, og veldig mange har snakket om AI og hvordan det kommer til å forandre oss, både i forhold til hva vi gjør og hvor rasjonelle vi er, og så videre. Det som få snakker om, det er jo utfordringene rundt sikkerhet og AI. For vi vet at det AI kommer til å være hyppig brukt blant hackere, og er det allerede. Og vi må også bruke AI for å beskytte oss selv. Jeg skal ikke si veldig mye mer om AI, men jeg kan si litt om en del andre ting. Men det vi kommer til å se, det er noe som begynner å nærme seg den perfekte stormen. For når datakapasitet og tilgang til data og kompetansen øker, vi vet at mange av de som nå får iPad i første klasse, får ganske kraftig data når de er under 10 år, sitter og hacker, lager sine egne programmer, så kommer de til å være ekstremt mye tøffere ute i markedet enn det vi er i dag, og kan mye mer, og det kommer også til å bli noen hackere blant de gutta og jentene som vokser opp nå. Og de kommer da til å få alt opp i hendene når det gjelder datakraft, ferdige ting som gjelder det gamle, og sitter vil nok også og lager nye ting etter hvert. Så de gamle trusler, de kommer jo alltid til å være der. Vi kommer til å fortsatt måtte beskytte oss mot alt det vi har beskyttet oss i fremtiden, men det kommer til å være minimalt. Og vi vet også det at det er sånn som nasjoner, det er ikke noe farlig å nevne Russland, Kina og Nordkorea lenger, for vi vet hva de driver med og hvordan de opererer. Og vi vet at vi er utsatt, og hele resten av verden er utsatt, og de er mer på enn noen gang tidligere. Så det vi snakker litt om i dag, det er jo da alt rundt, selvfølgelig rundt cybersikkerhetstrusler, men også når det går over mot kritisk infrastruktur. Og vi ser også at dette her kan ha en ganske stor sosial impact. Og bare for å ta den der første som står der i forhold til kvantekryptering, så ser vi at noen prøver å dysse ned problemene rundt kvantekryptering og kvantesikkerhet, mens andre sier vi må være forberedt. For de som har satt seg virkelig godt inn i det, de sier at dette her kan dukke opp i morgen, eller kan dukke opp om 20 år, eller kan dukke opp aldri. Det kommer litt an på hvordan utviklingen går. Men det vi vet er at det er en eller annen form som kommer til å komme noe. Hvor usikre vi blir, det vet vi ikke. Vi vet også det at dette her sammen med AI kommer til å ramme oss kraftig, fordi at vi får mye mer sofistikerte angrep i fremtiden enn vi har hatt til nå. Det kommer til å angripes fra mange forskjellige fronter samtidig, og man kommer til å bruke både det man vet og bruke AI til å generere ting, sånn at man utnytter både de sårbarhetene man vet om og de man klarer å finne underveis. Vi vet også det at det ligger an til mye mer sabotasje fremover. I hvert fall hvis vi ikke får roa Russland, så kommer vi til å se mye i vårt nærområde. Vi vet også det at det legges opp til mye mer spionasje og etterretning. Vi vet det har vært mye før. Vi vet at
kineserne har vært mange plasser, men vi vet da også at dette her blir mye mer fremover. Og da kommer vi jo inn på dette her med manipulering av data i forhold til hvor mye kan vi tro på data? Fordi vi vet nå at det manipuleres data i stort monn, både i media, og vi har jo hørt om Trump som snakker om fake news og så videre. Det er bare en liten del av det. Vi ser at kineser ekstremt på i forhold til å manipulere folk i riktige retninger og så videre. Så har du dette her med deepfakes, som da går på etterligning av både menneskers utseende og menneskers tale, og vi ser at det også begynner å komme menneskers behavior. For vi vet at det en del av det vi legger opp til av sikkerhetsmekanismer, ikke bare er fingeravtrykk, passord, MFA og så videre. Vi ser også at user behavior er en del av det som vil være typisk ting som vi må forholde oss til når vi skal sikre at folk er folk, og vi må også tenke at dette her kommer folk, eller hackerne, til å allerede nå begynne å jobbe med å etterligne. Så jeg lovde at vi skal snakke litt om kvantedatamaskiner. Kvantedatamaskiner kommer til å utnytte ting som vi ikke vet om i dag, men også de svakhetene vi vet om i dag. Og mye av de svakhetene vi vet om i dag som kommer til å bli utnyttet, i tillegg til det som jeg nevnte i forhold til angrep, det er dette her med kryptering. Vi antar i dag at data in rest, altså data som er lagret på et filområde, et lagringsområde, de er sånn rimelig trygge, men vi vet også det at det... Ja, jeg ser på en slide for tidlig her, beklager. Men vi ser at det er forskjell mellom asymmetrisk og symmetrisk kryptering, og at det, selv om vi mener at symmetrisk kryptering er sikkert, så ser vi at det med framtidens kvantedatamaskiner, så kan vi få utfordringer der også. Og så kommer det med data at rest. Data at rest blir i dag betegnet som ganske sikker. Det er data som da ligger lagret på en plass. Data in transit, det er da data som flyttes fra et sted til en annen. Og vi kan kompromittere data som er i transit. Og det skyldes at TLS, som vi ofte bruker, som da er en kryptering av selve kommunikasjonen, den er svakere enn for eksempel AES, da, som brukes veldig mye når du krypterer lagrede data. Og sånn det fungerer, så blir jo dataene flyttet fra en lagringssted til et annet, ukryptert, men i en kryptert sikker kanal. Og grunnen til at jeg nevner akkurat dette her, det er i forhold til dette her med harvest now, decrypt later. Det synes jeg folk tenker alt for lite på. Folk har alt for lite bekymringer rundt det, fordi at vi ser at mange laster ned data, både privat når det er på jobb, men også jobb når det er på jobb, og tar med seg jobbdata til andre lagringsenheter, og man tenker, ja, men dette her er kryptert, så det er sikkert. Mange her har sikkert krypterte harddisker på maskinen deres, så man antar at det er trygt, og det er det sannsynligvis. Men data i transit, som da er kryptert kanal, hvis man bruker feil krypteringsnøkler, så vil man kunne laste ned data, og når som helst i fremtiden dekryptere de dataene som man har lastet ned. Der høres science fiction, og de som er veldig greie på det vil si at ja, men dette er sikkert nok. Men de som ønsker å male fanden litt på veggen, vet at dette her er ikke så science fiction heller. Det kan faktisk skje. Jeg hadde en lang prat med en i går som sier at ja, men dette her kommer ikke til å skje. Jo, men se, hvis du bruker feil konfigurasjon på en krypteringsnøkkel, ja, da kan det jo skje allerede i dag. Og da tenker jeg, hvorfor ikke kommer det til å skje i fremtiden? En ting, vær forberedt på det uventede, for her kommer det til å komme mye i fremtiden som ikke jeg har nevnt nå, og som ingen har snakket om før,
men som kanskje dukker opp i morgen, som er en stor svakhet. Er det noe håp? Nei. Det er ikke noe håp. Det eneste du kan gjøre, det er å sikre deg så mye som mulig, og ta de forholdsreglene som er. Og det, hvis du ikke har startet med å tenke på noen av de tingene som jeg snakket om nå, ja, kanskje greit å ta en liten prat over kaffekoppen til lunsjen i morgen eller et eller annet, og så se på hva gjør vi i forhold til de tingene her. Så vet vi at, som sagt, det er masse andre ting å beskytte seg mot og ha bekymringer imot, men dette her er litt sånn innspill. Så tenk på dette her, for dette her er det vi snakker om. Så vi snakker også veldig mye om Zero Trust, og mange har jo snakket om Zero Trust i mange år, og vi vet også en del at både hardware-leverandører og software-leverandører, de sier at ja, men vi støtter Zero Trust. Og så kjøper man et produkt som støtter Zero Trust. Ja, da har du kjøpt et produkt som støtter Zero Trust, men du har ikke Zero Trust. Du har et produkt som støtter Zero Trust. Det er som i gamle dager når du kjøpte HDMI-TV. Støtte for HDMI. Det var fordi at den kunne vise bilder over HDMI. Det var ikke noe HD-standard. Og så akkurat sånn er det med Zero Trust også. Du får ikke noe mer Zero Trust enn akkurat det produktet som du har kjøpt. Og grunnen til at man snakker veldig mye om Zero Trust, da, det er jo fordi at tidligere så hadde man dette her i prinsippet med Vollgrav-modellen. Her hadde jeg egentlig laget et veldig fint bilde på AI. Men sånn er PowerPoint da. Skal ikke bruke 10 timer på det lenger. Men i alle fall, Vollgrav-modellen er sånn at når man tenkte sikkerhet i gamle dager, og vi er fortsatt i gamle dager, veldig mange av oss, så var det å sette opp en god firewall, sette opp gode veier inn til vår infrastruktur, nok. Men vi vet at det mange har mistet data fordi man har en insider, eller fordi man har en ransomware, eller en trojan, eller et eller annet som har kommet på innsida, og at det har blitt lekket data ut. Og vi vet også det at den største trusselen i dag er faktisk data på innsida. Og det går veldig mye på brukerne, og det er derfor vi ikke skal trykke på linker, fordi at hvis du trykker på en link, så laster du ned kanskje en eller annen software på maskinen din, som utgir seg for å være deg. Og da vil den utnytte alle dine tilganger i alle nettverk og alle applikasjoner du har tilgang til, og så vil du få skylda. Og det er helt vanlig. Og sånne angrep er det veldig mange som ikke sikrer seg imot. Og det er vi nødt til å gjøre fremtiden. Derfor så er Zero Trust, det er stol aldri på noen, ikke på han som sitter siden av det en gang, egentlig. Og i hvert fall ikke på noen i ledelsen, og i hvert fall ikke noen som ikke er ved siden av deg. Da har vi tatt med alle. Og det vi ser mer og mer av, det er at det er ønske om mye mer verifisering av folk og autorisasjoner. Og i det så legger jeg at det holder ikke bare at du logger på PC-en på morgenen, og så er du home free og kan jobbe med alt du vil resten av dagen. Vi er nødt til å tenke mye mer dynamisk. Vi er nødt til å logge oss på om morgenen, ja, for å si hvem vi er. Kanskje vi får et sertifikat eller et eller annet, som gjør at vi kan stole på at du er den dagen du møtte opp på jobb. Men det er ikke sikkert at alt du gjør på din maskin er deg hele dagen. Derfor så er det viktig at man reautoriserer hva man har lov til å gjøre i løpet av dagen. Jeg har sagt det her på scenen før, jeg er ikke redd for å si det, men Microsoft for eksempel har kjørt en sånn greie i Azure med at du skriver inn brukernavn, passord, bruker MFA, og så er du logget på 14 dager. Jeg er ikke sikker at det er smart at du har logget på den maskinen i 14 dager. Kan hende at du burde kanskje ha logget deg på en dag etter. Du logger deg av og synes at du har gjort alt riktig, men du ligger en cookie på maskinen din, eller et eller annet token på maskinen din, som gjør at det ja, du er deg i 14 dager, du. Helt til Microsoft spør deg om 14 dager om du er deg igjen. Vi vet at mange er flinke til å redusere den tida, men du burde gjort det minst en gang om dagen. Så, og Zero Trust, da, bare for at ingen skal gå herifra og ikke vite hva Zero Trust, hvilke områder det innbefatter, så
Jeg skriver ikke uttømmende, det vil si jeg har ikke tatt med alt, men det for å vise hva det vi snakker om. Hovedsakelig, og alt I fremtiden kommer til å dreie seg om identitet innenfor sikkerhet. Du du, og hva har du lov til å gjøre? Nettverkssikkerhet. Vi ser at det legges opp til mye mer segmentering I nettverkene, altså at det deler opp nettverkene I forskjellige zoner, sånn at du ikke I hvert fall har full tilgang til alle zoner og alle områder og alle applikasjoner og serverer I nettverken med en gang. Sånn at du I alle fall har noen hindringer imellom. Og hvis det skulle skje noe I en zone, ja, så kan du stenge av en annen. Og du kan overvåke trafikk mellom zoner og så videre. Enheter, sikring av PC, telefoner, server og så videre. Det man også nødt til å legge inn som en del av Zero Trust. Og datasikring, ja, vi har snakket litt om kryptering. For eksempel, hvem har tilgang til nøkler for å dekryptere? Hvem det som... har tilgang til datene selvfølgelig. Og så har vi dette her rundt applikasjonssikkerhet. Og en ting som veldig undervurdert dette her med sikker utvikling. Hvem utvikler hvilken software, og hva legger de igjen av bomber inn I softwaren? Det kan være ransomware selvfølgelig, men det kan også være at det bakdører, det kan være passord, det kan være brukernavn, ting som ligger inne i softwaren som man glömt av att lå där och så sände man produktet ut på marknaden och så fant någon det hörde. Fördelar med Zero Trust, detta finner det fint på Google, men det som är fint det är att det väldigt många ramverk som är nå I förhåll till NIS, NIS 2, DORA och så vidare. De lägger väldigt upp till att det Zero Trust som egentlig det ideelle også for rammeverkene. Sånn at hvis du ønsker å følge rammeverkene fullt ut, så Zero Trust egentlig det rammeverkene sier at det burde ha. Implementering av Zero Trust, viktig her. Zero Trust en kontinuerlig prosess, og du kommer aldri I mål. Du kommer aldri til å bli ferdig med Zero Trust, fordi at målet kommer til å bevege seg kontinuerlig, og du kommer til å se mer og mer områder som du nødt til å ta med. Det viktige det at du starter med å kartlegge. Altså du kartlegger hvilke identiteter og kontor og applikasjoner, systemer, og hvilke datakilder har du. Det må du begynne med for å få vite hvor det du skal sikre ting. Men du må også se på hvilke data du har hvor. Vi kjører fort igjennom sikre applikasjoner. Som sagt, sikkerhet I applikasjoner starter allerede ved utvikling. Og vi ser at det økende kompleksitet I applikasjoner etter hvert som de også skal gjøre mer kompliserte ting, og det begynner å bli vanskeligere og vanskeligere å få oversikt over hva som rører seg inni en enkelt applikasjon. Samtidig så ser vi også at de som skal hacke seg inn, også mer sofistikerte måter å hacke seg på, og vil jo da bruke alle mulige midler for å ta din applikasjon. Vi ser at det en god del økning I forespørsler fra både de som utvikler applikasjoner, men også de som bruker og de som kjøper applikasjoner I forhold til å teste sine applikasjoner. Og vi ser at det en del av de løsningene som vi har I forhold til scanning, I forhold til sjekking av kode, resjekking av kode og gjennomgang I forhold til både rammeverk, men også I forhold til trusler, at det blir mer og mer realistisk bruk og mye mer omfattende bruk av de produktene. Et av de produktene vi kjører gjør dette her både med statisk sjekk og dynamisk test, det vil si man sjekker både koden I løpet av utviklingsfasen, men også hvordan applikasjonen man har utviklet faktisk fungerer når den opp og kjører. Og så har vi litt av de nye teknologiene. Dette jeg trenger ikke å lese alt, det får på PDF senere, tenker jeg. Tenkte jeg skulle si bare litt om identitet. Du vet aldri hvem det som kommer inn på arbeidsplassen din. Du vet at
Ole Hansen har søkt om jobb, eller Leif eller Peter og så videre har søkt om jobb, men du vet ikke om det faktisk er den som kommer inn. Så for at du skal sjekke det, så må vedkommende kanskje ha med et pass. Ja, det kan være fake. Kanskje man bør registrere seg på en eller annen site med bank i det. I alle fall, det er mange som klarer å leve i Norge fint i dag uten å identifisere seg på en god måte, og det bør også flere ta tak i. Det var det, Rock. Takk for meg. Takk skal du